I begynnelsen av dette temaet valgte vi å dele inn digitale hjelpemidler i 5 kategorier. Personlig så synes jeg at det er kategori 5 digitale arbeidsmåter som er den viktigste. Som du nå har fått med deg, er jeg selv dyslektiker, og jeg tenker at det som er viktigst for å få dagen til å gå rundt for dyslektikeren i det private og på skolen, er å ha gode digitale arbeidsmåter. Da kan det kanskje føles rart at vi velger å ikke gå inn på den viktigste kategorien i denne modulen. Det skyldes at i vår neste MOOC, IKT PedMOOC, så har vi dette som en helt egen modul, og der kaller vi det for digital studieteknikk. Så hvis du ønsker å lære mer om dette, men dette er altså ikke en del av pensum i denne modulen, så kan du gå til linkene som ligger rett under denne filmen. Der kan du klikke deg fram til den åpne versjonen av modulen Digital studieteknikk, og du kan også finne våre alternative måter å presentere dette innholdet på, nemlig som e-bok, som du kan laste ned, som en PDF, som en lydbok. Så håper jeg at hvis du har interesse for det, så går du inn og så titter du på dette, men som sagt, det er ikke pensum i denne modulen.